Vi har kommet til det siste tiåret. Det tiåret vi lever i, nemlig 2010-tallet. Det har kommet så mange kule dingser som gjør livet enklere, og noen ganger morsommere. Sånn som disse her to. Robotstøvsuger og robotgressklipper. Disse her to programmerer du til å gjøre jobben for deg. Så kan du gjøre helt andre ting. Som for eksempel tenne lys med denne. Dette er en USB-oppladbar lighter. Og så, dette er en 3D-printer. Den dingsen her kan lage nye dingser. Som for eksempel den poseklippa her. Det er helt suverent. For å oppsummere, robotstøvsuger eller robotgressklipper, den USB-oppladbare lighteren eller 3D-skriveren. Hva er din favorittdings?